Hei sann! Dette her er hjernen i et Holas 2020-system. Dette er et alarmsystem som kan ha både innbrudd, brann og vanndetektorer. Men nå, det jeg vil presentere for deg nå er en påskekampanje som vi har. Vi har en standardpakke som vi vanligvis selger, som inneholder da en sentralenhet med en GSM-sender i, som kan sende tekstmelding og også ringe opp, opp til 2 telefonnummer. Den har en sterk innbygd sirene, og du har et kodetastatur her som du slår av og på selve sentralen med. I standardpakken så følger det med en slik sentralenhet, en IR-detektor og en slik dørmagnet. Og dette er jo et trådløst alarmsystem. Men nå i påsken, fram til påske, hvis du kjøper dette her nå, i den perioden nå fram til og med påske, så legger vi med faktisk 3 ekstra slike, og 1 slikt ekstra kodetastatur. Med dette kodetastaturet så kan man gjemme bort sentralen, og sette selve kodetastaturet ved inngangsdøren. Så dette er et fantastisk bra tilbud, som gjelder nå bare fram til og med påske. Så du som skal på hytta, og skal reise fra huset hjemme, du bør jo kanskje sikre huset ditt, og kanskje du også skulle ta med deg et slikt anlegg på hytta, og montere mens du er på hytta. Det kan brukes på 12 volts anlegg, og det kan brukes på vanlig 230 volts anlegg. Så dette er noe som du ikke kan gå glipp av, helt enkelt.